lov til ei til åpne sa. Her kommer Pippi Langstrømp som faktisk så glad. Har du sett min ape, fine søte lille ape? Har du sett herr Nilsson, ja for han heter faktisk så. Har du sett min villa, min lille ville kula villa? Vil du vite hvorfor villan heter så? Jo, der bor jo Pippi Langstrømp, til opp til ei, til opp, sa sa. Der bor jo Pippi Langstrømp som faktisk trives bra. Tror du jeg har dilla om jeg raper hest og villa? Risik full av penger, ja det gjør også bra å ha. Kom nå alle venner, kom alle sammen som jeg kjenner. For nå skal vi leve livet.